Ved arbeidet under spenning, AUS, skal det brukes to barrierer. Se også FSE paragraf 16. Trykk på hjelp for å se hvordan instrumentet skal kobles. Mål mellom de tre fasene. Husk på at det er viktig at det er rett rekkefølge på målelederne. Instrumentet viser at det er feil rekkefølge på de tre fasene. Først L2, så L1 og sist L3. Bryt spenningen. Det finnes ikke noen krav på rekkefølgen på fargen på lederne. Kabelprodusentene har en egen rekkefølge. Løsne lederne og bytt rekkefølgen. Kontrolldra med momentnøkkel. NEC 400 sin anbefaling er svart, brun og grå-hvit. Monter kortslutningsvernene. Mål igjen mellom L1, L2 og L3. Trykk på start for å kontrollere fasefølgen på ny. I tillegg måler vi spenningen mellom fasene. Se også NEC 400, avsnitt 61.3.9.